Velkommen til forum i dag. Vi må fortsatt ønske god jul. Men snart har vi et nytt år, og vi har spurt Bjarte Ystebø, redaktør i Norge i dag, og rikssynsar og alt sånt. Hva skjedde egentlig i 2013? Ja, det gikk så fort at vi måtte tenke litt på det når du spurte om vi kunne være med her. Det viktigste som har skjedd i 2013, det er jo at landet har fått en ny regjering. Ja, kanskje heldigvis. Kanskje ikke det viktigste i verden, men for oss, etter 8 år med ørkenvandring under de rødgrønne, så fikk vi en ny regjering, og det har vi veldig glede av, blant annet fordi at så mange av oss var engasjert i å få byttet den ut. Og det er jo noe av det som skjer, som er fantastisk med demokratiet, at når det er tid for å bytte noen ut, og når det behovet øker på, så er det stadig flere som engasjerer seg, sånn at det stimulerer demokratiet. Så selv om det har vært tøft med 8 år med rødgrønt, så tror jeg vi har fått en helt ny generasjon med folk som er veldig opptatt av politikk, på ikke-sosialistisk side, som kanskje var litt likegyldig før. Det merkes jo også på Stortinget at det er mye mer liv og røre på Stortinget. Men da har jo med at det er en mindretalsregjering også. Kanskje også at man tenker at nå skal det skje noe nytt, nå er det muligheter. Hva oppnådde KrF, vet du, så utenfor regjeringen? Vi kan ta med Venstre også, men vi er mest opptatt av KrF her. Hva oppnådde de, vet du, å forhandle seg frem til en sånn 4-årsplan? Jeg tror det at den avtalen som de fikk til, som ga de seier på dette med reservasjonsrett, og som ga de en del andre sånne symbolseire, var viktig for KrF og var et godt resultat. Jeg husker godt at jeg selv var overrasket over at de hadde fått gjennom alt dette, og tenkte at på forhånd at hvis de skal få dette til, så må de gå inn i regjeringen. Men så klarte de det også utenfor. Så forhandlingsresultatet var godt. Men det de har sagt nei til, det er jo å sitte med hånden på rattet i det daglige arbeidet. Ja, for burde de gått inn i regjeringen etter ditt syn? Ja, jeg mener de burde det. Fordi at selv om de kan bokføre en seier, så er det klart at det skjer veldig mye i det daglige arbeidet i regjeringen som de ikke får påvirke gjennom den situasjonen de har nå. Men så har de en annen seier, som de kanskje kan inkassere etter hvert. Og det er jo å spille den rollen som de gjør i opposisjon, som gjør at regjeringen må komme til de. Da så vi senest nå før jul denne ostetollen, for eksempel, som er en veldig liten sak for noen. Sant? Der regjeringen hadde foregrepet begivenhetenes gang og reist til Brussel og sagt at nå er det slutt på den særnorske ostetollen. Og så sier Trine Skei Grande og Knut Arild Hareide, ikke så rask, Erna og Vidar Helgesen. Dere har ikke flertall for dette i Stortinget. Og så måtte Vidar Helgesen, som er europaminister, eller sånn minister uten portefølje, så måtte han komme slukøret tilbake, og hadde ikke fått flertall. Og det er klart, her klarer jo disse sentrumspartiene å tiltrekke seg en oppmerksomhet som de ikke ville fått i regjering. Nei, og som de ikke har hatt på 8 år. Som de ikke har hatt på 8 år, og som heller ikke SV og Senterpartiet hadde på sine 8 år, når de satt i regjering. Da var stort sett fokuset på Da var det stort sett et negativt fokus på konflikt innad i regjeringen. Mens hvis man klarer å flytte politikken synlig fra Stortinget, så får man jo et mye mer positivt fokus på de politiske konfliktlinjene enn hvis man sitter i regjeringen. Men nå har det jo, etter at regjeringen var satt og avtalen var kjent, og så var det jo en voldsom debatt og masse rabalder rundt nettopp KrF-sakene om reservasjonsretten, om familiepolitikken og om kontantstøtten som blir øket, og fedrekvoten og måten dette skal håndtere. Der var det voldsomt mye motstand på i media. Kan det være at denne Høyre-FRP-regjeringen etter hvert svikter avtalen? Ja, og jeg tror de ønsker å svikte avtalen, fordi at det er en måte de kan presse inn KrF og Venstre i regjeringen. Det blir omkamp om dette her ved flere korsveier. Det gikk jo ikke lenge etter at de hadde fått gjennom denne reservasjonsretten, før Bent Høie gikk løs på den avtalen med skalpellen, og prøvde å finne ut hvordan man kunne gjøre det vanskeligst mulig. Sånn at nå gjøre minst mulig ut av det. Ja, og nå er jo avtalen at fastlegen er nødt til å skrive brev til alle pasientene sine, og orientere dem om at ikke de Til de mannlige også? Ja, det kan du si. At ikke de kan henvise til abort. Sånn at de kan bruke en masse sånne prokuratorknep som gjør at
ånden i avtalen ikke blir ivaretatt, selv om avtalens bokstav blir ivaretatt. Ja. Det kunne de ikke gjort i regjering. Da må man være enig fra dag til dag. Og derfor tror jeg det vil bli omkamp om dette hele tiden. Og jeg tror at KrF veldig fort kan bli presset til å gå inn. Og jeg håper men de kan jo også da svikte hele regjeringen, og da får de jo ikke alle de andre punktene i avtalen. Skattelette, mindre byråkrati, alt det som er viktig for FRP og Høyre. Ja, men det du snakker om da, det er det som heter regjeringskrise. Ja. Altså hvis man simpelthen ikke støtter politikken lenger, så blir det regjeringskrise, og da kan det bli kabinettspørsmål, og så må Hareide og Skei Grande velge om de vil ha Jens eller Jensen igjen. Det som du nå sier, det er at det kan bli et veldig spennende år, også her på Heimelig Mark i 2014. Ja, det vil politikkens natur og parlamentarismens natur sørge for at det blir spenninger. Men jeg tror ikke den blir så stor at det kommer til å stå om regjeringens liv. Knut Arild Hareide, noe av det siste han gjorde før han gikk ut i farspermisjon i 3 måneder, det var jo å si det at denne regjeringen sannsynligvis kommer til å sitte i 4 år. Og han har vel ingen interesse av å si det, og så at det vil vise seg at det er feil. Så jeg tror ikke det blir så spennende rundt regjeringen. Men det kan bli spenning rundt om de vil gå inn i regjering, og det kan bli politiske sverdslag om saker som er viktige. Du har skrevet kavalkade for Norge i dag, så hvis du skal lese om hva som skjer og hva som har skjedd, så kan du lese siste nummer av Norge i dag, nyttårsnummeret. Var du forbauset over alt du hadde glemt, eller er du sånn som ikke glemmer noen ting? Jeg er sånn som av og til må minnes på ting. Og det var det som skjedde når jeg gikk gjennom avisen vår for det siste året og oppsummerte de forskjellige sakene. Det skjer veldig mye i løpet av et år som du bare arkiverer langt bak i fjernhukommelsen. Men det som vi jobbet veldig mye med, du og jeg og flere andre, var jo Oslo Symposium. Det tok jo veldig mye av vårt engasjement og vår fokus. Det hadde jo veldig mye med dette regjeringsspørsmålet å gjøre. Ja, for vi var jo fokusert på skiftet. Det var jobb nummer én, å sørge for det. Og så det var suksess? Det var suksess, og jeg vil mene det at når vi hadde Oslo Symposium i 2011, det var første gang de ikke-sosialistiske partiene stod på samme scene i en sånn ramme. Jeg tror det også var med blant flere ting som beveget dette her på plass i forhold til et nytt borgerlig flertall. Så, seierne vår. Ja, jeg synes vi spilte en rolle, og det skal vi fortsette med. Okay. Og neste symposium vil kanskje ha litt mindre fokus på hvem som skal i regjering, men kanskje mer fokus på hvilke saker som er viktige for Norge. Men en ting som er veldig viktig for Norge i dag, og som vi har sagt mange ganger, det er at vi skulle få pressestøtte. Men denne nye regjeringen, gir de oss pressestøtte, eller gir de oss ikke? Stortinget gir oss pressestøtte, men regjeringen sier nei. Ja. Nei, men det går jo ikke. Nei, det var jo sånn i 1884 at vi fikk noe som het parlamentarismen i dette landet, og det skulle jo føre til at all makt lå i Stortinget. Men det som har skjedd i den saken, for å være helt konkret, er at stortingsflertallet, anført av Høyre og Venstre i komiteen, har sagt at dette skal på plass. Og de har fått med seg hele Stortinget, også Arbeiderpartiet, der Trond Giske satt og gjorde alle disse revestrekene mot oss tidligere. De har nå gått med på at dette er riktig, og at dette må på plass. Og så leser statsråden og statssekretæren dette her, og så sier de, det høres fint ut. Dette skal vi se på. Vi har veldig, veldig god tid på oss. Men dette høres jo ut som de rødgrønne, at alt går i sirup. Det er jo da det ikke skulle skje med denne regjeringen. De skulle handle. Ja, og på dette punktet har de ikke levert. Det er for så vidt ikke for sent. Det er jo en stund til pressestøtten skal fordeles i mars-april. Men det er ingenting som tyder på at det blir noe pressestøtte på Norge i dag i 2014. Det er selvfølgelig veldig alvorlig for oss, for det er 4-5 millioner kroner som vi blir frarøvet, og som vi hadde trengt. Og så er det sånn at hvis man ser på... Så er det veldig urimelig. Ja, det er en urett som gjøres. Altså, det er ikke det at det er en dårlig politikk, eller at det er en skjev fordeling, men det gjøres en urett som er moralsk, og det burde denne regjeringen være mye mer opptatt av, og mer proaktiv for å rydde opp i, og ikke tenke at de har så veldig, veldig god tid på seg. Så det er veldig skuffende. Men igjen, så er jo vi der som vi har vært hele tiden, at det er Norge Dags Venner som bærer denne avisen. Og selv om vi kommer til å kjempe for vår rett inntil vi får den, og det tror jeg kanskje vi får en dag, så er vi jo samtidig glad for at vi har venner som bærer avisen. Så Norge i dag skal ikke gå inn? Absolutt ikke. Vi skal bare fortsette å kjøre på. Og vi tror på at når vi bare får med oss flere av disse venner, vi ringer jo rundt nå, mange av våre seere i dag får kanskje en telefon. Når vi får med oss enda flere, så bygger vi en bevegelse.
som gjør at ikke denne regjeringen eller fremtidige regjeringer kan gjøre noen ting for å stanse Norge i dag, fordi at det er så mye mer enn en avis, så mye mer enn en bedrift, men en folkebevegelse. Vi taler der andre tider. Ja, visst. Det skal vi fortsette å gjøre, og du kan også, hvis du ikke er abonnent, så skynd deg å ta et abonnement på Norge i dag. Det er rimelig, og det er bra. Men vi må jo snakke om de store sakene òg. Israel. Der skriver vi mye om i Norge i dag, og nå har du skrevet karakaden. Hva skjedde for Israel? Jeg syns de har hatt et tøft år. Det virker som de har hatt et tøft år. Ja, det har vært et år uten krig. Men det har vært en kald krig i forhold til Iran og opprustningen der borte, som har preget Israel veldig, og som har vært det viktigste. Og verden òg. Ja, absolutt. Det er ingen land i verden som ønsker at Iran skal ha kjernefysiske våpen. Og Saudi-Arabia, som er en av Israels nemesiser, vil jo heller ikke det. Så her, det har jo blant annet i løpet av de siste årene vært hemmelige samtaler mellom Saudi-Arabia og Israel om et mer eller mindre koordinert angrep på Iran. Min fiendes fiende er min venn, heter det. Ja. Og sånn har det blitt mellom Israel og Saudi-Arabia. Og så har jo denne ulykksalige avtalen blitt inngått, som skulle løse problemet, men som jeg er redd egentlig bare gjør saken verre. Så det sementerer egentlig status, sånn at Iran kan fortsette i skjul og utvikle sine våpen? De trenger ikke gjøre det i skjul. Ja, våpen er i skjul, men de kan fortsette å anrike uran. Som de sier de skal bruke til energi. Dette er et av de mest oljerike landene i verden. Det siste landet som trenger atomenergi, det er Iran. De vasser i energi. Det er helt riktig. Likevel så skal de forandrike uran. Så da er det til syvende og sist mer et spørsmål om å montere det på et våpen fremfor å bruke det til energibygging. Og det Israel syns er en dårlig avtale. Og alle mine instinkter de går i retning av at Netanyahu vet hva han snakker om. Og når han har advart mot denne avtalen, så lytter jeg mye mer på han enn på EU og Netanyahu og Putin og alle andre. Ja, og Obama. Ja, ikke minst. Ja. Fordi at han, Irans leder, tidligere leder, har jo dertil sagt at og alltid hevde at uranen som de andre ikke har, kun skal brukes til energi. Men så legger han til at våpnene de skal kun rettes mot Israel for å få Saudi-Arabia og Egypt og sunnimuslimske land til å legge seg rolig. Ja, det som skiller Iran fra alle disse landene her, det er jo at de har et apokalyptisk endetidssyn. Der disse våpnene sannsynligvis inngår. At denne Mahdien, denne herskeren, skal komme og styre verden som et stort kalifat. Og i den anledning så er det ingen land som er trygge. Ikke Egypt, ikke Jordan, ikke Syria. Ikke Europa, ikke USA. Og ingen av disse landene, selv om de er Israels fiender, noen av de ønsker disse helt syke menneskene til å være bevæpnet med den type våpen, når vi vet hvilke vrangforestillinger de har om endetiden, og hvilken rolle deres land og presteskap skal spille i den. Så det er overraskende at denne avtalen har funnet sted, men Israel, det står noe om Israel, Israels vokter. Det står at han sover ikke, og han slumrer ikke. Så jeg tror det kommer til å gå veldig bra med Israel, på tross av alt dette. Men vi må stå opp for Israel, og vi må snakke sant om disse tingene. Fordi at ellers så vil verden bedras. Og den eneste som har bygget seg et rakettskjold, er jo Israel. Mens Europa ligger helt åpen. Ja, og det er ikke langt imellom. Nei. Men vi må komme over dammen òg til USA, for du er jo glad i USA. Og er det noe valg i USA som vi bør legge merke til dette året som kommer? Ja, det er jo antall. Eller har det skjedd noe i 2013 òg? Nei, 2013 har ikke det ikke skjedd så mye. Men i 2012 ble jo Obama gjenvalgt og tiltrådte i sin andre periode nå. Veldig skuffende for veldig mange av de kristenkonservative i USA. Og også for oss. Men det har jo vært en sånn krise om budsjettet. Da de ikke hadde noe budsjett, og da Washington var stengt ned. Og nå skal det visst være åpne alt. Ja da, det er riktig. Og det var viktig innenrikspolitisk i USA. Det kom aldri så langt at det fikk globale konsekvenser. Hadde de gjort det, så hadde det vært viktig også for oss. Men det var en del av denne tautrekkingen som er i USA. Den amerikanske politikk egentlig nå er tredelt mellom demokratene,
republikanske establishmentet og Tea Party-bevegelsen. Og det er denne tautrekkingen her at en sånn situasjon kan oppstå, at de som er mest kompromissvillige i det republikanske parti ikke får lov av Tea Party-bevegelsen til å komme demokraten i møte. Og da låste det seg. Og den her kampen her vil vi bare få se mer av i året som kommer. Fordi at nå er det nye kandidater fra Tea Party-bevegelsen som kommer inn foran senatvalget og valget til representantenes hus skal være i høst. Og det er stadig guvernørvalg og sånne ting. Så det blir jo riktig som moro og for oss som er interessert i amerikansk politikk og følger den kristne bevegelsen og følger med også på det. Kan republikanerne reise kjerringer? Ja, men den splittelsen som er nå, den må de løse på et vis. Ellers, for det er veldig stor forskjell på republikanske ledere fra Midtvesten og fra de østlige statene, og de i sørstatene, i Texas og Carolinas og Virginia og Florida og disse her. Og hvis du holder Norge i dag, så får du vite både om det som har skjedd, der får du vite i kavalkaden, og så får du vite om det som kommer til å skje i Amerika, og når det skjer, så kommer vi til å skrive mye om det. Vi ønsker våre seere et velsignet godt nytt år, og så må vi få lov til å takke for det gamle, og nå får du Speakers Corner. Hver uke får vi rapporter fra den verdensvide vekkelsen om menn og kvinner som blir frelst og tar imot Jesus over hele landet vårt. Les historiene i avisen Norge i dag. Bestill på 55 92 29 00. Bestill i dag. Velkommen til Speakers Corner forum i dag. Vi har et spørsmål som er viktig i åndskampen, og som har vært oppe i den siste tid. Når det skjedde en historisk begivenhet, 30 pastorer, kristenledere og med noen journalister på slep, de var i Jerusalem, og i Knesset så la de fram 132 Israels deklarasjoner, der de ba om tilgivelse for norske forhold til Israel gjennom tidene. Og Israel ble veldig glad for å høre dette. Og det ble mottatt av visepresidenten i Knesset, Gila Gamliel, og en representant for et av partiene mer til venstre. Og de var begge rørt til tårer. Og det var en stor sak i hele Israel, og det var glede i hele Israel for at noen ba om tilgivelse for de synder som ble begått mot jødene gjennom tidene. Det begynte jo i middelalderen, vet vi, da jødene ikke var velkommen til et eneste land og ble jaget fra land til land lenger og lenger østover i Europa. Og i Norge så gikk det slik til at det ganske tidlig ble strammet til i forholdet mot at jøder skulle få bo i landet. Og når vi fikk en så fantastisk og herlig grunnlov for friheten i 1814, så var det én skamplett på den som Henrik Wergeland måtte slåss mot helt til den ble opphevet noen tiår senere. Sånn at grunnloven var uten skampletter, en frihetens grunnlov. Og det var dette at jøder ikke var velkommen i riket, ikke skulle få adgang til Norge. Så kommer vi fram til krigens dager, da gjentar det samme sviket mot jødene seg i norsk historie. Og her står altså 30 pastorer, ledere, og ber om tilgivelse i Jerusalem og kneler ned foran klagemuren og putter denne Israels deklarasjon som du må få tak i. Du kan bestille den hos Norge i dag på telefon 55 92 29 00 på 55 92 29 00. Denne Israels deklarasjonen på fire sider så gjennomgår mange kapitler ved dette. Den ble puttet inn i klagemuren. Noen av pastorene de var så rørt at de lå flat på plassen foran klagemuren og ba den hellige Gud om tilgivelse for at nasjonen ikke skal ha konsekvensene av all den rasisme, all den antisemitisme, alt det hat som man av og til hatet uten å skjønne at man hatet. Men i oktober 42 så toppet dette seg, da norske politifolk hjalp til å samle inn jødene. Og så ble de sendt med Donau. 772 stykker, 34 overlevde utslettelsen.
Og stort bedre gikk det ikke etter krigen, for det ble en krangel om jødene skulle få tilbake alle eiendommer. Så politiet hadde samlet inn, og så regjeringen og staten satt på og hadde beholdt, og så delvis hadde gått til private personer. Dette kunne det bli krangel om de skulle få tilbake røvet gods. Men langt om lenge fikk statsminister Bondevik ordnet med dette. Det som var leit var at ifølge antisemitismen i Norge, som er skrevet av vår gode Norge i dag-venn Manfred Gerstenfeldt, så er det bare en tredjedels erstatning, og ikke noe mer enn det. Så det oppgjøret er egentlig i over. Så det var grunn til å dra til Knesset og si unnskyld. Og så kom Oslo-avtalen i 1993, da vi skulle lage fred for jøder og palestinarabere. Det var et godt og ærverdig formål. Og det sto masse bra i Oslo-avtalen, blant annet at man skulle ha ut all hatpropaganda og alle oppfordringer til terror. Men i stedet for å følge opp Norge fulgte opp Oslo-avtalen, og de fikk informasjon fra journalister, blant annet i Norge i dag, og vår avis og andre aviser som Dagen, så fortsatte de å sende 800 millioner kroner hvert eneste år, enda vi så at det ble brukt til utbetaling og belønning av terroristenes familier. Og nettopp nå har Abbas fått frigitt 1000 terrorister som har myrdet folk i barnevogner, på busser og på streder for at John Kerry, amerikansk utenriksminister, skal kunne lage fred. Og det som skjedde da var at Abbas tok disse terroristene tilbake til Ramallah, og så utropte han de som helter, og så ga han de en pensjon så lenge livet varer, altså så lenge de lever, så ga han de pensjon på over legelønnsnivå i dette området, med norske skattebetalerpenger. Vi mistet totalt kontroll over det vi gjorde, så Oslo-avtalen førte til mer terror, og ikke til mindre terror, for den norske regjeringen var feig og ville ikke gjøre noe med at disse pengene ble brukt til terror. Så alt dette fikk disse pastorene be om tilgivelse for. Det var en historisk handling, og Israel ble glad fordi at noen sa sannheten, og at noen ydmyket seg. Men og det var fantastisk medieoppslag i hele Israel, i Norge også, NTB, Aftenposten. Men så var det noen få kristne journalister. De kom på helt feil spor. De spurte, hvor mange var dere som avla dette? Det handlet jo ikke om det, men om tilgivelse og ydmykelse. Og når jeg står oppe i Bibelen og skal finne svar på dette spørsmålet til journalistene, hvor mange, så kommer jeg at det er kun dommerne 7 i hele Bibelen som snakker om hvor mange i sammenheng med at Gud gir en et oppdrag. Og det er dommerne 7, og der spør folket, er vi mange nok til å slå midjanittene? Og så sier Gud det når han ser hvordan det er fatt med dem, at dere er alt for mange. Send dem hjem igjen. Og over 31 000 mann blir sendt hjem igjen, og så ender han opp med 300. Og hadde de ikke gått for oppdragets skyld, og for sannhetens skyld, og for det som Gud hadde gitt dem sin skyld, så kunne Gud ha redusert det til 30. Sånn som han gjorde denne gangen også. Jeg hadde selv en liten birolle med i at det ble 30. For når Internasjonale Kristne Ambassade ringte meg og spurte, hvor mange kan vi ha med på denne turen? Så var mitt svar det at du kan ikke ha mer med enn maks 30, fordi at de skal jo inn på statsministerens kontor. Og hvis vi tar med 30 000 eller 3000 eller 300, så må vi behandle folk ulikt. Noen må stå utenfor døren, og noen kommer innenfor døren. Og det er ingen god måte å behandle pastorer på. Så man ble enig om det at det skulle være maksimum 30. Så det er svaret ut fra dommerboken. Når Gud skal gjøre noe stort i historien, også i norsk historie, og noen spør hvor mange, så er svaret maks 300 eller maks 30. Sånn at du ikke tror at det er tallet som gjør det. Men det er jeg, Herren, som gjør det. Det er Bibels svar. Vil du følge med i denne interessante debatten og i det nye året, hvordan dette dokumentet blir fulgt opp av hundretusener av mennesker og menigheter rundt omkring i den vide verden. Og denne Oslo-deklarasjonen, den nye, kan gå fra bygd til bygd og fra menighet til menighet, og flere kan skrive under og slutte seg til. Så ta et abonnement på Avisa Norge i dag, 5 uker gratis. Det tilbyr vi på nyåret.
er helt uten forpliktelser for deg. Det er bare å ringe oss om du har prøvd før og kanskje ikke kommet igjennom. Det er en del telefoner. Vi har fått 100 nye sånne henvendelser i det siste. Ikke minst etter at denne Israel-deklarasjonen kom på banen. Så ring 55 92 29 00, 55 92 29 00, og du får 5 uker gratis av Norge i dag. Gud velsigne deg som følger med, og du som ber for Israel. Det er det som teller. Det er mange nok.